Scout, Chevrolet 338 motor, lustgass, sponsor av RPM Racing og Peger Schacht og Fri og Bursels. Det går bra rundt Førtehaven, rolig der, og så tar den litt grann piano. Lurer på hvordan skal han komme seg, glir pent ned, og så er det da å stille opp, og så får han stille igjen, og så drar han seg over bakken. Der stopper det, men kom lengst så langt, Lasse Svensson. Hvor bra er han nå? Ja. 250 poeng på Lasse Svensson, var best så langt. Men ikke? Ja.
Åh, pappa, kom igen. Så nära. Han åkte ut.